Nå kan du nyte spanske tapas fra Escalon hele tre steder i Bergen. Escalon i Vetterlidsallmenningen, Lille Escalon ved Bergen Kino og Sirkus Escalon i Veiten. Tapas passer enhver anledning og smaker alltid godt. Bestill en enkel tapas, en ferdig meny eller sett sammen din egen kombinasjon av dine tapasfavoritter. Nå har vi også catering. Bienvenidos a Escalon.